Flott at du har satt av tid til et viktig tema. Vi skal nå presentere en felles handlingsplan for hele Sunnmøre mot vold i nære relasjoner. Mitt navn er Cecilie Rønstad Tønnesen. Jeg er leder på Krisesenteret for Sunnmøre, avdeling kvinner og barn. Mitt navn er Lene Bjåstad, og jeg er voldskoordinator for kommunene på Sunnmøre. Og det er jo Cecilie som har koordinert arbeidet med å utarbeide handlingsplanen. Det dere ser på skjermen nå, det er framsiden på handlingsplanen. Illustrasjonene som vi brukte i handlingsplanen, de er utarbeidet av Lisa Hassan. Vold i nære relasjoner er et omfattende folkehelse- og samfunnsproblem. Omfanget er stort. Det er mye skam og tabu knyttet til temaet, og mørketallene er trolig store. Det å være utsatt for vold eller å være vitne til vold, det kan føre til omfattende negative konsekvenser, både på lang og på kort sikt. Det er sjelden slik at vi snakker bare om det blå merket som en person får etter å være utsatt for vold i nær relasjon. Det påvirker mange deler av livet vårt. Det kan være foreldreroller, det kan være konsentrasjonen vår på skolen, eller hvordan vi fungerer i forhold til bolig og økonomi. Det er derfor vi snakker om dette her som et folkehelse eller et samfunnsproblem. Og alle kan bli utsatt for vold i nær relasjon, uavhengig av kjønn, alder, religion, etnisitet eller sosial status. Kommunene har et særlig ansvar for å avdekke, avverge og forebygge vold i nære relasjoner. Og dette finner vi presisert i helse- og omsorgstjenesteloven, paragraf 3-3a. Der står det: kommunen skal ha særlig merksomhet rettet mot at pasienter og brukere kan være utsatt for eller kan stå i fare for å bli utsatt for vold eller seksuelle overgrep. Og kommunen skal legge til rette for at helse- og omsorgstjenester blir i stand til å forebygge, avdekke og avverge vold og seksuelle overgrep. Vold, det er hver handling som retter mot en annen person, med det formål å skremme, skade, smerte eller krenke. Det er å få noen til å gjøre noe mot sin vilje, eller hindre deg å gjøre noe de har lyst. Dette er Per Isdal sin definisjon, og det er den vi har brukt i handlingsplanen. Hva er nære relasjoner? I straffeloven, paragraf 282, så er dette klart definert. Nære relasjoner omfatter bl.a. søsken, barn, foreldre, besteforeldre og barnebarn. I handlingsplanen vår så inkluderer vi også medlemmer av storfamilier og kjæresterelasjoner som nære relasjoner. Det som er spesielt med vold i nær relasjon, er jo at den blir utøvd av noen som du virkelig skulle hatt tillit til. Vold, det handler om mer enn å slå. Vi har den fysiske volden. Da snakker vi om kloring og biting, slag og spark. Vi har psykisk vold, trusler, og det å bli snakket nedsettende til. Seksuell vold, alle former for seksuell krenking, også seksuelle overgrep mot barn. Materiell vold, vold som går utover ting, kanskje ting du er glad i. Slaget treffer døra bak deg, telefonen som deiser blir slengt i gulvet. Vi har økonomisk vold. Det er ikke alle som får lov å styre sin egen økonomi. Og det kan handle om trusler og tvang i økonomiske spørsmål. Dette kan igjen påvirke i stor grad hvordan vi føler i forhold til å bryte ut av et forhold. Digital vold, en voldsform vi ser mer og mer av. Her handler det blant annet om stalking. Det handler om deling av bildet. Det at vi etterlater oss GPS-signal på ulike medier som blir brukt imot oss. Og så har vi den latente volden. Det å ha opplevd vold gjør at han vet at det kan skje igjen. Risiko for ny vold kan styre det meste av det den voldsutsatte gjør. Og så har vi den negative sosiale kontrollen. Vi har æresrelatert vold, vi har kjønnslemlesting, vi har tvangsekteskap og vi har menneskehandel, som også er former for vold. Og så er det kjempeviktig å huske på at det å være vitne til vold kan være minst like skadelig som å selv bli utsatt for det. Dette er utklipp fra nyhetssaker. Mange av disse sakene hører til i Møre og Romsdal.
Det gjenger nesten ikke en dag uten at vi ser, hører eller leser om disse sakene i media. I Kripos en rapport for 2020 som melder om en kraftig øke i alvorlig vold mot små barn. Så kanskje viktigere enn noen gang så har vi nå fått på plass en handlingsplan mot vold i nære relasjoner for kommunene på Sunnmøre. Vi skal sette vold i nære relasjoner på dagsorden. Vi skal øke kunnskapen og handlingskompetansen. Vi skal forebygge vold i nære relasjoner. Planperioden er fra 2021 til 2025. Handlingsplanen er felles for alle de 13 kommunene på Sunnmøre. Den tar utgangspunkt i nasjonale føringer, og den er kjønnsnøytral. Å snakke om voldsutøver og snakke om voldsutsatt. Handlingsplanen inneholder fire hoveddeler. Vi har en kunnskapsdel som inneholder definisjoner på vold, mer om omfang, de ulike formene for vold, avvergeplikt, meldeplikten vår, og så har vi omtalt noen særlige sårbare grupper. Og så har vi en handlingsdel. Hva skal vi se etter? Hva kan være tegn og symptom? Hvordan spør vi når vi mistenker at noen er utsatt for vold i nær relasjon? Og hvem kan vi rådføre oss med? Altså mer kunnskap til å handle. Og så er det en del der vi finner oversikt over hjelpeapparatet. Og dette er ikke noe uttømmende liste. Men det er tatt med kommunale tjenester, der er nasjonale tjenester og viktige samarbeidsaktører. Og så har vi en tiltaksdel. Tiltakene i handlingsplanen handler om implementering og om kompetanseheving. Som et av tiltakene i handlingsplanen så har vi utarbeidet handlingskort. Det er på en måte en miniversjon av handlingsplanen. Her finner du tegn og symptom. Hva er det du skal se etter? Hvordan skal vi spørre? Og her er også en oversikt over ulike nummer der du kan få råd og veiledning. Det er to ulike handlingskort. Et som er spesielt rettet mot vold og seksuelle overgrep mot barn, og et som er mer generelt for både barn og voksne. Vi håper å få deres hjelp til å spre dem og bruke dem rundt om i de ulike tjenestene. Vi har sendt ut til alle kommuner. De kan også printes ut ved å fylle linken på handlingsplanen. Vold skjer internasjonalt, det skjer nasjonalt og det skjer lokalt. Visjonen vår er at vi skal våge å se, vi skal våge å spørre, og vi skal ha kunnskap til å handle. Handlingsplanen og handlingskortet finner du tilgjengelig på kommunene sine nettsider eller på sidene til Krisesenter for Sunnmøre. Det er nå blitt utarbeidet en felles handlingsplan mot vold i nære relasjoner for hele Sunnmøre. Men det er nå det virkelige arbeidet begynner. Og så helt avhengig av at dere gjør dere kjent med handlingsplanen, og tar den i bruk som et verktøy i arbeidet mot vold i nære relasjoner. Hei, jeg heter Evelyn Røren, og jeg er politioverbetjent i Møre og Romsdal politidistrikt. Vold i nære relasjoner er et av de høyeste prioriterte kriminalitetsområdene vi har i politiet i dag. Noen av grunnene til det er fordi at denne volden er så rå og brutal og gjentagende. Videre er det slikt et betydelig tillitsbrudd at denne volden blir begått av noen som står deg nær. Denne volden finner sted på en plass der en normalt skal være på det tryggeste. I noen tilfeller har både ansatte i det offentlige, men også du som privatperson, en plikt til å melde ifra. Handlingsplanen mot vold i nære relasjoner forklarer denne plikten veldig godt, samtidig som den har mye informasjon om hva er vold, og hva slags tegn ser man på folk som er utsatt for vold? Men kanskje det viktigste og det beste med denne handlingsplanen er nettopp handlingskortet. For vi vet at det er vanskelig å vite hva man skal gjøre når man er bekymret for noen. Når man har denne vonde magefølelsen. Og disse handlingskortene forteller deg hva du skal gjøre hvis du havner i en slik situasjon. Følger du handlingskortene, så slipper du å gruble på dette alene, og så blir det riktig. Vold i nære relasjoner er ikke en privatsak. Det angår oss alle. Bland deg i andres privatliv. Tør å spørre. Tør å bry deg. Gjør magefølelsen din om til handling. Det kan være akkurat det som trengs for noen. Det kan være akkurat det som trengs for å avdekke et voldsregime. Og det kan være akkurat det som trengs for å redde liv.